Velkommen til åpent statusmøte for LLUBs brukere. I dag er det onsdag 22. februar. Jeg heter Kristine, og med meg i dag så har jeg Henrik. Hallo. Og Truls. Hallo. Vi har den vanlige agendaen i dag. Starter med driftsforstyrrelser og funksjonelle feil. Den siste uken så har vi ikke hatt noen driftsmeldinger. Vi har heller ikke hatt noen nye feil, eller noen feil som har blitt utbedret den siste uka. Og til grunnlag for balanseavregning så ser det rimelig greit ut her. Det er noen nettområder som allerede er til e-kjøring på denne listen, så vi håper jo at det blir utbedret i løpet av dagen. Liten påminnelse om avgiftsbyret som ble kjørt forrige uke, onsdag 15. februar. De har kjørt også da kvotepliktig forbruk nummer 1 og endelig kjøring, altså den siste endelige kjøringen av kvotepliktig forbruk vil skje da 1. mars, altså onsdag neste uke. Det ligger nye saker ute på LLUB.no om alle disse kjøringene. Ja, så over til aktuelle saker. LLUBs månedsrapport, den har blitt til nettsider på LLUB.no, og de ligger under området statistikk. Det betyr at de tradisjonelle månedsrapportene som har kommet i PDF, de har blitt historiske, og vi vil oppdatere på nettsiden under de ulike områdene fremover. Undersidene under dette området statistikk, det speiler i stor grad tidligere kapittelindeling i månedsrapporten, så dere som har pleid å lese den månedsrapporten bør kjenne igjen de ulike områdene ganske greit. Og i tillegg så er innholdet det samme som i tidligere månedsrapporter. Vi har kun gjort et lift and shift fra en PDF over i nettsiden vår. Så dere finner det ved å gå på LLUB.no og trykke på det området som heter statistikk. Kommer dere hit, og her får dere de ulike undersidene opp med strømforbruk, strømproduksjon, nettapp. Og så kommer, som dere kjenner fra månedsrapporten tidligere, teknisk tilgjengelighet, markedsoversikt, markedsprosesser. Dette er kalt på grunndata, målrapporter, avviksoppgjør, nettselskapets saker og til slutt supporten, så det følger veldig sånn. Veldig gjenkjennelig da, fra dere som har lest den kapittelindelingen i månedsrapporten fra tidligere. Og så ligger de tidligere månedsrapportene her i arkivet. Så vi håper at det gjør at det blir mer enklere å finne tallene og mer tilgjengelig for leserne våre. Så det hovedformålet. Vi har også to strukturendringer som gjennomføres kommende uke. Det jo en uke med månedsskifte, og da det tradisjon for strukturrettendringer. Så først kommer mandag 27. februar, så kommer et nytt nettavregningsområde inn i markedet. Det blir HEV 6 fram. Og det er Hafslund Eco Vannkraft AS Nett som blir nettet i det nye nettavregningsområdet. Enkelte målpunkt vil justeres i forbindelse med opprettelse av dette nye nettavregningsområdet. Og LLUB genererer da meldinger i form av deres NO305 til berørte kraftleverandører. Og de kraftleverandørene som ønsker og skal levere kraft i dette nettavregningsområdet, de kan få sin balanseansvarlig til å opprette balanseansvarskontrakter i ESET i dette nye nettavregningsområdet. Vi har også en porteføljeovertagelse med endringsdato 1. mars. Det porteføljeovertagelse fra Bindal Kraftlag Marked til Bindals Kraft AS. Og vi planlegger å kjøre den porteføljeovertagelsen mandag 27. februar. Og meldinger i form av BRS NO305 blir da generert ut til nettleierne på mandag med endringsdato 1. Ja, så har vi denne. Den gikk vi gjennom forrige uke, så jeg skal ikke lese hele på nytt. Men vi styrer fortsatt mot å flytte til Skien helgen 17.-19. mars. Og kort fortalt om markedsprosesser, så betyr det at alle meldinger som sendes inn til LLUB før LLUB går ned,
fredag 17. mars vil bli behandlet som normalt på søndag når vi kommer opp igjen. Mens alle meldinger som sendes inn fra aktørene etter at elløpet har gått ned, vil bli behandlet som om de var initiert av aktøren på søndag. Så der må alle tidsfrister regnes ut fra søndag 19. mars. Da. Og for målverdier så gjelder det å passe på at meldingene kommer inn i riktig rekkefølge for å unngå hull i tidsseriene. Vi har ingen planlagt nedtid i elløpsproduksjonsmiljøet førstkommende søndag. Og det er heller ikke planlagt noe nedtid i NT1-testmiljøet den kommende uka. Og som alltid finner dere linker til alt om elløps og varmt i sky her. Neste onsdagsmøte er 1. mars, samme tid, klokka 12:30. Da vi over på spørsmål og svar. Vi har fått et spørsmål i chatten fra Tor Einar Haugom. Når volum for kvoteplikt synlig i NEX, kjøring 1 eller 2? Vi skal bli synlig rett etter vi har ferdigstilt kjøringen. Så den som ble kjørt 15. ble synlig 15. februar. Den vi kjører på 1. mars blir synlig da 1. mars. Vi legger som regel ut en ny sak når jobben ferdig. Sånn at det bare følger med på LU.no. Når den nye saken kommer, så vil det vi kunne se det i aktørportalen, eller følge med i aktørportalen. Bra. Spørsmål? Nei, da vet vi at det er flere som har vinterferie uka som kommer. Så til dere, riktig god vinterferie. Og til alle andre, fortsatt god jobbuke, og så høres vi igjennom en uke. Ha det bra!